gleder oss over en ny lørdag, en ny runde med V75, som denne gangen kommer fra Drammen, og en heldig vinner kan stikke av med hele 40 millioner kroner. Lørdagens yngste kusk, det er 18 år gamle Adrian Solberg Akselsen. Han går i lære hos hestekaren Lars Romtveit, som er full av lovord om unggutten. Læregutt Adrian Solberg Akselsen får trygg assistanse av sin læremester Lars O. Romtveit. 18-åringen skal til pers i to av helgens V75-løp. Det er ikke hver dag man får kjøre V75, og ikke hver dag man får kjøre så gode hester. Og det må man bare takke og bukke for, og det har gått bra, veldig bra, så det er utrolig moro. Lars O. Romtveit er en travtrener som er kjent for å ha et nært og tett forhold til sine hester. Og han er klar på at Solberg Akselsen er på god vei til å følge i hans fotspor. Det er en veldig, veldig gløgg kar, og har vel kanskje ikke fått utnytte det så mye i skolen, så han finner seg veldig godt til rette med praktiske ting. Og er en av disse her som jeg tror kan bli veldig verdifulle for travsporten fremover. På sikt håper Solberg Akselsen at han kan ta med seg erfaringene fra Romtveit og starte sin egen trenervirksomhet. Det må nok være å starte en liten stall selv og så kjøre sine egne hester. Det tror jeg nok er det lureste og det beste. Lørdag får 18-åringen sjansen bak Team Jansgott i V75-4, og Romtveit tror unggutten drar nytte av sitt nære forhold til hesten. Det er han som er opppasset på den hesten, og det er en av disse gode eksempler på hvordan kommunikasjon mellom hest og mann kan være. Jeg regner med at han kommer til å dukke opp på trippelen til lørdag. I tillegg til Team Jansgott kjører Akselsen Pablo Karat i V75-6. Med to V75-løp foran seg er det godt å ha støtte fra en rolig og sindig læremester. Man er jo alltid spent, men man prøver å holde seg så rolig som mulig, og prate med Lars, det hjelper som regel. Solberg Akselsen skal bryne seg på blant andre Myrfaksen, som starter 20 meter bak Team Jansgott. Kusk Kai Johansen, han mener at Team Jansgott er en berettiget favoritt. Ja, det synes jeg det skal være. Han har vært nummer to så for treåringa i hele år, og klarte å slå Norheimsvenn på Klosterskogen. Da feilet jo Norheimsvenn, men Myrfaksen gikk et bra løp da, så jeg synes han skal være favoritt. Hvordan ser du for deg løpsscenario? Nei, det er klart at vi står jo på 40 meter, vi er litt avhengig av hva de andre gjør, men han er sterk som få, Myrfaksen, og tåler å gjøre masse selv, så det er klart han kan jo feile han, og det har han jo gjort, men sist gang så var han veldig stø og fin, og gikk fint i mål, og jeg har vel en liten mistanke på at han er vel bedre med et ryggløp enn å sitte i tet, som jeg gjorde i kvalen til biloppdretningsløp, da galopperte han for meg. Men han er bedre når han får gå på rygger og kjøre til slutt, og da han tåler å gjøre mye selv. Feilfritt en vinner, skal vi si det sånn? Ja, jeg tror at han er det hvis han ikke rører seg bort og er sånn som han var sist, og sånn, så tror jeg han er det. Foran helgens V75 har sportsansvarlig på Drammen travbane Trond Gravdal naturligvis hatt en travel uke. Klart det er alltid hektisk når det er V75, da vi er jo en liten administrasjon, så det blir ekstra mye armer og bein, men det er moro, det er dette vi liker å holde på med, og nå litt ekstra, vi prøver å ha litt trøkk nå til jul, så det er litt sånn typisk julekjøring, så det er litt ekstra. Ja, hva slags julefeiring vil man se på banen på lørdag? Jeg kjører helt tradisjonelt da, vet du. Det er med juletre og nisser og juleverst og grilling for unga, litt sånn, ja. Så har vi laget litt sånn hyggelig stemning inne i tribunen. Vi holder oss der med det seremonielle da, så vi skal dele ut championatene og kommer til å ha gløgg og pepperkaker og det som er. Og så er det noen tradisjonslike løp. Hva mener du blir det sportslige høydepunktet? Ja, det er jo tre storløp, som vi kaller det nå på lørdag da. Ole Land og Særesløp for varmlodshoppene, som har litt endret proposisjon i år, er tilleggsløp, så det er jo 15 hester med. Blitt et veldig fint løp. Så det er jo et av dem, og så er det jo St. Halvor-pokalen, som er for Kalbos-eliten, tradisjonelt siste kjøringen vår det. Og så er det DNTs høstfinale for treårige Kalbos-hester. Så jeg synes det har blitt tre bra løp alle sammen. Mangler vel kanskje en par av de beste treåringene Kalbos, men det er en lang sesong, så det er forståelig. Men jeg synes det er tre bra løp. Jeg liker jo kanskje det Orlanos æresløp med 15 hopper, det liker jeg veldig godt. Erik Skillingmo har to hester til start i Ole A. Landås æresløp, som også er V75-1. 55-åringen er i ferd med å legge en meget bra sesong bak seg. Nei, det har vel vært en veldig god sesong. Jeg har jo fått
bra med plasseringer og premier og både i V75 i Norge og Sverige og for så vidt gått veldig bra, ja. Får du satt fingeren på hva det som har gjort at du har lykkes ekstra bra nå? Nei, det har vel, det går litt opp og ned, men det har vel generelt gått, fått bra resultater de siste årene uansett, så det har jo litt med materiell og hester og litt klaff, så det vil liksom gå opp og ned hele tiden. Når det gjelder landåsløpet, så det meget spennende på lørdag. Du har to hester, Carpe Emanova og Onassis Neo. Hvordan ser du på det for dine hester? Nei, det var vel et løp som vi i hvert fall for Carpe Emanova sett litt frem til. Var kanskje litt utur med sportrekningen, fjerde spor, men det var kjapp i voltestart også, så hvis det klaffer som man gjorde på Bjerke her en gang i høst fra spor 4, så var det kjapp ut, så litt trange svinger på Drammen, så vi får bare håpe det at hun kommer feilfritt av gårde og kommer seg feilfritt gjennom første sving. Og Nasus Neo da? Er nok gikk et veldig godt løp sist og kjapp ut henne også, veldig lettplassert, og hvis hun får ligge på rygg til det lengste så skal det være en god hest å kunne følge den også. En av kuskene som skal gjøre jobben for Erik Killingmo lørdag mannen som ligger godt an til å bli årets landsjampion for aller første gang, Tom Erik Solberg. Nei, han har fått et fint spor og han har bra form også, og jeg tror kanskje han kan lede fra startemål. Der det bare å klinke til med en gang og prøve å sitte der. Ja da, han normalt god fra start og han trives litt tett på sprint. Andre muligheter på lørdag, vi må litt innom i innledningen. Carpe Emanova, er det en god vinnersjans? Jeg synes hun møter gode hester nå og har fått fjerde spor på volten, så det kan bli litt sjansart. Men helt vekk er hun ikke, men Primen Simoni har vist seg å være vanskelig å slå i hoppedivisjonen i år. Out of nowhere sies å være litt ute av form av flere forstå seg på det. Hvordan ser du på det? Nei, jeg tror formen er bra. Han fungerte ikke som best sist på fôret, så har vært behandlet etter det, og han trener fint, så jeg tror formen er bra, og han kommer til å gjøre et nytt bra løp. Du trener Elvini i den femte avdelingen. Litt kommentar til det løpet. Ja, nei, hun har jo et greit løp. Hun har hatt en pause nå og vært behandlet litt, og hun trener bra, men det blir nok tøft å gå helt til topps, men hun kan være med og kjempe om en trippelplass. Avslutningsvis, to hester i finalen til helgen, og du får bare til å kjøre en om gangen, noen av dine med vinnersjans. Jeg synes det ble veldig åpent løp til løpet her, og Lonely Online har gjort fine løp i det siste. Hun har vært behandlet både i et framkne og i halsen siden sist, og hun står fint til, så hun kan være trippelaktuell. Tai Offshore er en veldig kapabel hest, men han har hatt lang pause når han har gått på beite i sommer og sånt, men han trener fint og har fått et fint spor, og på kapasitet så er mer enn god nok til å vinne et sånt løp. Selv om vi har hovedfokus på helgens V75, tillater vi oss et blikk på Norges beste hest, Jaraboko, som lader opp til Prix d'Amérique i januar. Denne helgen starter han i gulddivisjonen på Åby, og trener Trond Andersen mener hesten i sitt livsform. Ja, det noen dame på siden her som han er litt rannig. Litt rannig. Jeg synes han ser bedre ut som han har gjort noen gang. Han er mer rytmisk og mer spennende steg, og løpsnisten er virkelig tilbake. Altså, sånn at jeg synes han virker nesten bedre enn han. Jeg tror han har hatt veldig godt en pause, sånn, og at han har litt mer på hugget etter han har fått så lang pause. Vi gleder oss til løpene både på Åby og i Drammen. Ha en riktig fin helg.